Ok, oppi det veggglasset der så det masse isbiter. Det egentlig mer enn fullt, så skal vi undersøke noe her. Jeg har oppe flaske her igjen, det rødkålsalt. Den skal være litt mer stilig å se på det. Det veldig salta oppe her, så blir glasset etter hvert. Helt fullt, men det var ikke det nå. Bordet bikker, men ser at det går helt opp til tuten på siden her. Så jeg klarer å snu litt ut. Så ser du på veggrasset der. Glasset er stappfullt med isbiter. Spørsmålet da, til deg, det er jo at du prøver å tenke på med deg selv. Hva vil skje når de her isbitene etter hvert smelter? Vil vannet renne ut av glasset, eller vil det skje noe annet? Du ser at isbitene stikker til og med på oversiden av glasset. Så det er da din oppgave å finne ut. Jeg tar en pause for at jeg ikke skal ta opp i timesvis her. Og så kommer jeg tilbake til samme forsøk. Nå er det gått 1,5 time. Og enda er det ikke noe som... Det ser ut som det, ja, som du sier, det er blitt mindre vann oppe i glasset. Pluss at det er blitt mindre is ned på bunnen. Så... Men vi skal la det få fortsette helt til isen er smeltet helt bort. Det er jo klart at det kan jo hende at noe av vannet har fordampet. Men jeg tror det er liten sjanse for det, så neste gang så skal vi se hva temperaturen er nede i vannet. For å være sikker på at det ikke kan ha fordampet. For det som er jo at vanligvis hvis man har is oppi vann, så vil vannet bli iskaldt. Det vil gå helt ned mot 0 grader. Så vi skal se med termometer. Ja, da er det gått en time til. Og veldig mye av isen har smeltet, og det er fortsatt ikke kommet vann over kanten. Skal vi da måle temperaturen med en liten stund? Som sagt, det tyder på at lite vann kan ha fordampet fra begge glassene. Ok. Vi skal se da til slutt hva som skjer når all isen har smeltet. Nå er det gått. Vi venter over natta. Resultatet er klart her borte. Ikke noe vann har flyttet ut. Alt isen er smeltet. Det ser ut som vannstanden er lavere nå enn da vi startet. Nå kan jo noe av vannet ha fordampet. Du ser at rødkålsaften er tynnere mot toppen.
Så fortsatt nok vannet litt kaldere der oppe I toppen enn det var I bunnen. Det får være det for det forsøket.